hjälpa till. Kom ner. Jentungen kan ikke være riktig klok. Du mener vel ikke at hun hoppet klikk? Du mener det samme som den klang? Da mener vi at hun hoppet klikk. Og da slo hun vel seg i hel? Å nei, det gjorde jeg ikke. Nei, for det sletta på morfaren. Og begynn ikke med denne morfaren din nå igjen. Morfar, han pleide å åpne fra et stort kirketårn. Han er på en liten trampoline. Og så den gubben kunne sprette. En gang så klarte han faktisk ikke å stoppe. Så åpnet han i 14 dager uten stopp. Og da måtte vi faktisk skyte han ned for å få et slutt på det. Pippi, sett tilbake den stigen. Jeg skal jo få juling. Så da har vi klubben det. Men hva svarer dere? Vi kan vel være venner? Vi leker jo bare. Det tror du, ja. Sett tilbake stigen, Pippi. Snille Pippi. Sett tilbake stigen! Og nå var dere flink. Ja, kom ned da. Så kan vi leke så når vi rukker med det ene med buss, for eksempel. Det skal du nok se på, Pippi Langstrøm. Kom igjen, kom deg ned. Var det leke du sa? Jeg gjorde det. Kring, ta henne! Ta oss sammen! Lang! Vel,
Så hva er hennes navn? Jeg heter Elisabeth, min herre. Er du gift? Nei, Gud, tenk deg. Så hold nå kjeft, men hun kan ikke komme. Nei, hun ødelegger alt sammen, sant, mamma? I kongens! Hatta! Hatta! Ja! Øyne! Tæller alle! Så. Det er så frygtelig, Elisabeth. Alle kort skal fremvises ved indgangen. Den, som ikke har kort, respekteks. Den kommer ikke hit. Så, farvel, mine damer. Og ha det bra, frøken Elisabeth. Jeg gikk like inn i det store musehullet. Ja, så, farvel, mine damer. Ha det bra, Elisabeth. Godmorgen! Så godnat! Og ha det bra, frøken Elisabeth! Helt vidunderlig. Helt virkelig. Bare det ikke er nytt bare sånn som jeg ser ut. Frøken Elisabeth! Mine damer! Min herre, jeg er helt tommeløs. Ja, alt klærne tykke. Smukke. Sikker. Prinsen har bemyndiget meg til å kunngjøre hans uttrykkelige ønske om å finne seg en brud. Mamma, det er meg. Sant, det er Men fortell oss. Mitt pergamentrull! La utgå dette kongen at prinsen søker til sin brud, den dame som helt og tro kan få denne skoen på. La meg se. Men jeg må se. Hvordan kan du våge? Vekk! Gå vekk! Hold oss! Lille frøken. Lille frøken, når deres tur kommer, så skal du også få prøve skoen. Frøken Elisabeth. Når hennes tur kommer. Så prinsen sendte deg altså ikke bare etter meg? Jo, prinsen sendte! Prinsen sendte meg til alle, alle som var på ballet, skal trappe opp i sine små poselegger. Ja. Og det så passer skoen. Ja, det passer opp prinsen. Få de skoene vekk. Nei, hvorfor det da, mamma? For de ser så store ut. Ja, få de vekk, sier jeg. Få de vekk, få de vekk, få de vekk. Når ønsker hans kongelige høyhet at vi skal komme? Når kaffen er kald, og eggeskallet er tomt, og magen er mett. Kort sagt, etter frokost. Men tiden går. Tikk, takk, tikk, takk. Og godnatt. Og hei bra, frøken Elisabeth. Så godnatt. Godnatt. Og hei bra, frøken Elisabeth.
Hva i all verdens dager gjør du her? Sa ikke jeg til deg at du skulle forlate flekken før jeg kom hjem igjen? Jeg tar flekken med meg. Var det kjendis det her? Ja! Kunne du tenke deg noe å spise, kanskje? Ja! Jeg vil ikke kake. Nå tier du stille, din kjønnidiot. Ja. Du er vel ikke fornærmet? Ja, Fornærmet? ja, ja. Så la meg trikse. Hermål, grip ham! Kom igjen nå, da. Kom til deg. Gi meg. Når nettene blir lange og kulda setter inn, så skyer veslemusen mot sin ungeflokken sin. Ingen går i fella, men passer seg for den. Skal alle sammen snart få feire jul igjen. Hei sann og hopp sann og faller alle barn. Om julekveld i dag skal alle sammen ha det glad. Hei sann og hopp sann og faller alle barn. Om julekveld i dag skal alle sammen ha det glad. Ja, minste bestemora har også kommet inn. Nå sitter der og koser seg i gyngestolen sin. Det er ikke nok med gyngestolen, det er liksom alle vet. Hun sitter der og gynger på et stort bord. Da kommer det! Og så faller alle av. Og julekvelden da skal alle sammen ha det godt. Hei sann og faller alle av. For julekvelden da skal alle sammen ha det godt. Cookies. Yuck! Ikke se på meg med det blikket der. Ikke se på meg der mine! Nå er det nok, altså. Ta for Gulas debatt. Hva du driver? Kanskje sitte og fryse på Nordpolen? Vi var glad i Gulas, vi. Nå må du få det til.